God dag alle sammen. Velkommen til Oppdagerne snakker, sesong 2, episode 5 er det i dag. Mitt navn Irjan Lund, og med meg i dag så har jeg to av de faste vertene mine, og det Toridar Stensrud. God dag. Hei, hei. Hei på deg. Går det bra? Ja, det går greit. Det går greit. Jeg ser du har en fantastisk svær Red Bull og en fantastisk svær mobiltelefon med deg i dag. Ja, altså, jeg har to oppblåsbare, som du ser. Det er portaler inn til hver sin dimensjon. Så dem har jeg med for å liksom indikere at jeg har det bra. Ja, det er bra. Ja. Og så har vi Marius Henriksrud. God dag. God aften. Ja, god aften. Du synes du var litt sen i dag. Ja, jeg er fikk jeg da uten folk på arbeid, så det nytter ut å jobbe med tid når jeg jobber med folk. Nei, ikke sant. Jeg vet hvordan det er. Dessverre. Ikke sant. Simen kunne ikke komme i dag. Han skulle til bursdagsfest eller et eller annet, bursdagsmiddag eller noe, hos broren sin. Så jeg synes det er litt rart at broren hans nå da sitter i chatten da. Det synes jeg er litt rart. Men sånn er den, ja. Så, ja, det er be- og høytreffe, ja, akkurat. You bastard. Ja, det jeg visste det. Derfor nevnte det. Du må ha faen meg fått et treff. Du må ha et sånn tuppevare møte med be- og høyfolk, eller? Ja. Ja, ynglen her kan du bevare. Ja, skal vi si, Guds hellige lille venn Jesus. Og hans brød. Og så har vi gjesten nå da, Team Adrian Sørbu. God dag. Hei, hei. Hei, hei. Du har vært med en gang før, og du? Faktisk. Good to be back. Ja, da var jeg mindre aktiv, men jeg skal sikte etter å bli mer aktiv denne gangen. Ja, men det er bra. Det er bra. Vi sitter med internettet. Aha. Nå var det da. Vi får se hvordan det blir med internett verre. Yes. Det er ikke litt allerede, så. Ja, ikke sant? Jeg merker det. Jeg tenker vi kan gå rett inn i hva vi har spilt den siste tida. Men før vi begynner med det, så vil jeg minne chatten på at vi tar imot spørsmål fra chatten under hele sendingstida. Og så skal vi ramse opp og fikse, eller svare på de spørsmålene på slutten av programmet. Henriksrud, kan du ta deg spørsmålene i dag, tror du? Klarer det, du? Ja, jeg kan vel spørre noe litt her og der, da. Ja. Det er bra, det er bra. Jeg skal passe på å covere for deg når du tar sakene dine etterpå. Ja, det er fint, ja. Ja, jeg kan begynne med hva vi har spilt siste. For meg så... Etter sist så fikk jeg litt kick, så jeg har spilt en god del Brutal Doom siden vi hadde podcast sist gang. Spilt meg gjennom en god del av Brutal Doom og koser meg stort med det. Ellers så har jeg fortsatt på Grim Fandango, og jeg er stolt av å si at selv om jeg nesten ikke husker noen ting, så har jeg faktisk kommet ganske langt. Så, enn så lenge så har jeg ikke behøvd å støtte meg på noe walkthrough eller noe sånn lignende. Så, utenom det så har jeg også spillet i Payday da, også litt CS med Toridar og Anders. Ja, du vet. Det er stemning hver gang, det. Det er det. Det er skikkelig kos, rett og slett. Det er en sånn kokære som bare setter seg foran altså, søte små skjermen sin og begynner å prate litt, og så drept om terrorister, og så drept ja. Motstandere på det andre laget. Ja. Men siden du og jeg har spilt CS sammen, Thor, hva har du ellers spilt? Ja, altså bortsett fra CS så har vi vel egentlig ikke spilt så jævlig mye. Jeg hadde jo håpet at jeg skulle få litt mer tid med Phantom Breaker etter annet. Ja. Det var jævlig artig. Det var egentlig akkurat sånn spill jeg synes jeg er ordentlig til å bare trolle igjennom. Altså. Men... ja, det har vært mye jobb, så jeg har rett og slett et røk i helgparten av det jeg har hatt lyst til å gjøre. Jeg har lyst til å komme litt og bare sette WoW og prøve å få i gang et raid eller to og så videre, men det er så mye jobb at jeg rett og slett henger ikke med. Det er sånn der, det. Så det er nok litt travle uker som kommer nå,
Så vi får håpe det løsner seg mot påska, for da skal jeg i hvert fall kaste bort tiden min foran PC. Ja, det er bra. Det venter jeg litt på. Hva med deg, Henrik Stu? Har du fått spilt noe i det siste? Jeg får nesten til hva jeg sier for noe, for det så dårlig. Jeg har den linja her, det et eller annet rart nå her. Jeg tror jeg må restarte linja mi før jeg får gjort noe mer. Ok, ja, ok. Da gjør du det, og så kommer vi tilbake til det etterpå. Ja. Ja, det greit. Jeg må det. Ja. Du da, Team Adrian. Hva det du gamer for tida? Hei. Nei, jeg spiller vel mest GTA 5 og litt grann Terraria, eller Minecraft på PlayStation 3. Ok. Bruker du ikke PC-en din i hele tatt, du, eller? Nei, jeg tykker det er nok best å spille mye på spillene mine. Jam! Jo da. Du skal spille Steam Games! Jeg har ikke noen Steam Games som spiller PC-en kjære! Slapp av, slapp av. Sponsor du inn i PC-en, du da? Ja da, Thor han har så god råd at... PC Master Race! Ja, jeg må begynne å punge ut det nå, hvis ikke så må jeg begynne å betale til vårt skatt. Faen, skjæra! Begynne å ønske opp på nyåret, skal jeg ikke få noe? Åh! Jeg skal se det, vet du. Men jeg har en liten kunngjøring å komme med til alle som ser på. For de som ikke har fått det med seg, så har Opplandere nå egen nettside, endelig. Hæ? Vi ligger på opplandere.net, så har vi lagt ut... Nå ble jeg nivrigget. Da har vi endelig fått egen nettside med en liten sånn informasjonsside, og en liten blogg, og litt diverse eventkalender og litt sånne ting. Så det går an å holde seg... Man får liksom all informasjonen på ett sted, da. Det synes jeg er veldig greit, og det har vel strengt hatt behov for en ganske god stund nå. Så. Hører du ikke? Han sa blogg, ikke vlogg. Hva er dette for noe tull? Det kommer vel en vlogg en gang iblant også, sikkert. Hvis jeg føler meg, hva skal jeg si, litt villig til å presentere meg. Hvis jeg føler meg litt jazzy en kveld, kanskje? Yes, ellers chatten, husk å stille spørsmål i løpet av det hele, og så skal vi prøve å komme tilbake til dere på slutten av programmet. Yes, jeg skal gå over noen veldig korte nyheter som har foregått siden sist. Det første jeg har i dag er at Battlefield Hardline er nå i open beta. Antagelig så er det bare Marius Henriksrud som er noenlunde interessert i det, av oss tre. Altså, nå driver Mr. Anders og tukte med her, så det kan hende faktisk jeg bli med på den teite trenden der. Ja. Nei, jeg mener, det er kjempebra. Nei, men jeg har faktisk litt lyst til å bare prøve det ut, så, men han som kan litt mer enn det, Marius, håper du. Nei, vi snakket om Battlefield Hardline Open Beta. Å ja. Mm. Det er ikke så farlig. Nei, det er interessant, men så midt langt opp i den ene rasthølet mitt. Såpass, så, ja. Nei, fordi vi har fått, de har kunngjort systemkravet til spillere. Og det er relativt heftig. De har en altså, det viser seg at du faktisk ikke får spilt spillet på 32-bits plattformer lenger. Nei, det regner jeg med. 64-bit only. Det er jo ganske spesielt. Det er det ikke veldig mange spill som er. Hva er det nå? Nei, altså, det er med hele formen seg. Jeg skal sende helten ut av en av våre største fans. Det er faktisk ikke for igjen. Det er Marit. Marit, okay. Vet du, vi er veldig glad i deg, og vi håper så inderlig at du vil få plott inn i hodet ditt at PC Master Race, det er det som er greia. Du skal lære deg og sette deg som plent foran dataen for resten av livet ditt. Du skal ikke gjøre noe annet ønsket. Og så skal det bli sånn, du skal bli enten LoL Pro eller Dota 2 Pro, ok? Bra. Glad i deg. Greit.
Ellers så er det 80 GB RAM som er anbefalt, R9 290 fra AMD eller Nvidia GTX 760. 3 GB med minne på skjermkortet, 60 GB harddiskplass og DirectX 11. Det viser seg at det spillet heller ikke kjører på noe lavere enn DirectX 11, noe som er litt spesielt, synes jeg. Men sånn er det nå. Men var det mest om noe som var problematisk der, eller? Ja, altså, nei, men altså, det er jo ganske tett opp under den PC-en jeg har nå, og den er 4 år gammel, da. Det er ganske tett opp under, ja, ja. Så det er litt snart, ja. Hæ? Det lønner seg nok å oppgradere litt snart, ja. Ja da, det kommer nok etter hvert. Spiller du noe Battlefield, Team? Egentlig ikke. Nei? Ingen, det er så bra. Har du spilt noe med det i det hele tatt? Hva da? Aldri vært så interessert i Battlefield eller Counter-Strike. Nei, ok. Nei, det er ikke din type spill, rett og slett. Det er greit nok, du. ja, ellers så har Quake Live hatt store problemer med DDoS-angrep den siste tida. Og det er vel ikke de eneste, Thor? Nei. Nei. Hvilke tenker du på nå? Nei, det du har skrevet opp litt lenger ned her. Ja, det er gære med at, altså, nå er det totalt uinteressant for meg, det er tullet der. Nei, ja, men det er, altså, til og med LoL-spillere oppdager om dagen en del sånn DDoS-angrep, og det er i forbindelse med turnering som skjer ja. På norsk sokkel, dette her da, riktig nok. Det har vist vært mye klager om det på, når det gjelder Dota 2 også, har jeg skjønt, ja, i det siste. Men, en kan jo da stille seg spørsmål, liksom, det at, oi, er liksom, er kampfiksing begynt å bli noe greier i en sånn e-sport-miljø, kanskje? Det har skjedd mye rart, altså. Det blir sånn sånn, du sitter og ser på sporten på TV, og så, ja, nå ser det ut som at han og han, treneren på det og det fotballaget, har endelig forstått at han ikke skal ta seg betalt for å drive og gøne med sine spillere. Og bare det samme her i e-sport-verden, at det ser ut som vi får noe sånn, ja du, nå skal du spille likevel, hva er den IP-en vi skal spemme noe jævlig med sånne bildepakker? Ja. Ja. Quake Live har jo blitt tvingt helt ned i kne til tider, og tjenesten har jo fullstendig forsvinnet. På grunn av det her, så jeg begynner liksom litt å lure på hva som er hensikten med det, for det gjør jo ingenting. Altså det eneste det gjør er å liksom hindre at tjenesten virker. Men hvorfor skal man hindre at Quake Live ikke virker, liksom? Det er sånn, hva er poenget? Det er det jeg lurer på. Om det bare er for lulls, eller hva det er, hva folk driver med. Ja, og så kan du tenke deg, sånn, når det begynner å nærme seg de store turneringene, altså, la oss si Dreamhack, TI, altså... Da skjønner jeg at det har en hensikt. De større greiene? Ja, ja. Da kan vi lure, eller et massivt MMO, eller et eller annet sånn release der, da, ikke sant? Ja. Hva som er så egentlig jævlig kult med det, ikke sant? Det blir det samme som å drive og løpe naken rundt på fotballbanen, sånn. Det tjener ikke noe annet hensikt at du kommer i avisen, altså. Ja, ikke sant? Det blir sånn. Ellers så rapporterer Valve at siden 2011 så har innholdsskapere i Steam Workshop tjent over 57 millioner dollar på å selge items og skins og maps og så videre via Steam Workshop. Det er en ganske heftig total. Det er jo faktisk mennesker som lever av å lage Steam Workshop items, har jeg finnet ut. Og det er jo... Ja, visst, det er det. Folk som lager models til Dota 2 og CS og Team Fortress, for eksempel, de tjener fett med penger hvis de er flinke nok. Og det er jo egentlig veldig kult da, at Valve har klart å skape et marked hvor spillerne på en måte kan tjene penger. Det synes jeg er litt artig. Er det noen som... du kjøper en del på Steam Workshop, gjør du ikke det, Thor? Hva? Forstår ikke hva han mener. Hvor mye penger har du brukt på det? Jeg har sikkert brukt
Veldig, veldig mye penger. Nei, det er, jeg er en sånn eye candy kosmetikk person, så jeg elsker å bare, ja, browse og bare, å gud, den skin til, ja, M4, liksom, den bare må jeg ha, ikke sant? Så bare, å ja, 300 kroner, ja, ja, ikke sant? Men poenget er at ja, jeg har nok brukt ganske mange kroner her når jeg tenker over det. Jeg kan tenke meg at folk som spiller League of Legends også har brukt en del penger på tilsvarende greier. Yes. Heldigvis i Dota 2 så er det bare kosmetisk. Mhm. Hint. Neida. Ja, nei, altså, nå vet du jo at du sikter til Marius, for Marius er veldig glad i å kjøpe ting, han har spesielt ting i Dota 2, så ja, det er det helt klart han du mener nå, så tror du har penger, du tror du har penger til andre lever du mitt, da? Det er som er det andre lever du ditt, ja, jeg visste om det var der, ja. Ja. Det ender kommer litt siling, så der altså. Jeg regner med at dette ikke er noe aktuell problemstilling for deg, Tim, hvis du ikke bruker PC-en din så veldig mye til spilling. Du, nå får du litt kjeft her til han, Mr. Forjane. Altså, det er fuck oss liksom, for det er ikke pay to win the league, så... Nei, nei. Just saying, liksom, nå støtter Forjane. Ja. Jeg skal ha den dag, Roger, men det kommer når du ikke er der. Roger driver og nevner Dota 2 League i Opplandet. Jeg er ikke sikker på om vi får med oss nok folk, for å være helt ærlig. Kan hende, men kan jo pitche ideen, og så får vi se hva vi får til. Kan prøve det. Ja, men det ender med Europa til eget klær, så da er vi ferdig med den saken. Ja, greit. Oh, you cocky bastard. Ellers så er det litt triste nyheter fra Rooster Teeth, som er en av de mer omfattende YouTube-nettverkene for gaming, sånn som det er nå. En av staben deres, en animatør som heter Monty Oom, døde bare 33 år gammel, nå for ikke så veldig lenge siden. Han var blant annet animatør for den serien som heter Red vs. Blue, som jeg regner med mange av dere har sett. Hvilken tal om da, så du? Red vs. Blue. Ja, det har jeg sett ned på. Mm. Så det har gått som et sjokk, i hvert fall blant i de mer kreative siklene, da skal vi si, innenfor gaming. Han hadde en allergisk reaksjon under en operasjon, og gikk inn i koma og døde 10 dager senere. Forferdelig triste greier, men... Ja, da, siden det har vært litt blest rundt det, så tenkte jeg at jeg skulle nevne det for de som eventuelt ikke har fått det med seg. Rooster Teeth er jo... Hva da? Håken, ta dem over det, sa du, og navnet. Monty Oom. O-O-U-M heter den. Eller som sier okay. Det da. Monty Oom! Eller er det O-U-M kanskje? Ja, det er O. Ja, altså... Ja. Jeg trodde jo kanskje først det var en sånn der uoppdaget hjertefeil, slik som du får med deg mye tar i den... Ja, så var det ikke der da. Nei, den påstår at det var en allergisk reaksjon av noe slag, og det viser jo litt hvor alvorlige allergiske reaksjoner faktisk kan være, og da spesielt når det gjelder medisinske allergiske... Ja, han var ulte det, jeg visste. Tålig til søvn. Ja, noe sånt. Ja, i den delen. Ja. Vi har også fått en utgivelsesdato av Hotline Miami 2, og det vet jeg at det kanskje er en del av oss som venter på. Det er den 10. mars. Det ble avslørt etter at Hotline Miami Twitter-kontoen postet en veldig et sånn telefonnummer hvor folk kunne ringe, og så var det en sånn rar sånn voice message på andre siden, hvor de hadde noe sånn, jeg husker ikke nøyaktig hva som ble sagt, men de avslørte da utgivelsesdatoen via den telefonmeldingen. I og med at telefonsamtalen var såpass sentral i Hotline Miami, så synes jeg det er litt kult at de drar den. Det blir sånn ARG-type greier. Litt artig. Hvem er det som har spilt Hotline Miami? Ja, jeg. Marius? Jeg har sett på at andre spilte. Ja. Ja, ok, greit. Det er et halvt poeng. Men jeg må si det at fy faen, det er vanskelig det her. Det er dritvanskelig. Dear God. Men du kommer litt ut til det, så blir jeg litt amatør, da.
Ja, ikke sant. Det er sånn du står ovenifra, heter det? Og så, ja. Så jeg topte han, ja. Ja, faen. Jo, det minnte meg om det der Die Hard-spillet på Nintendo, var det vel? Ja, riktig. Ja, ja, var litt sånn stille der. Det var litt artig å høre på dem prate om bugs der, by the way. Ikke sant. Ellers har vi fått en ny Humble Bundle. Denne gangen er det Star Wars-spill som gjelder. Vi har da en Humble Bundle med i utgangspunktet 3 spill. Og så har man muligheten for å betale opp til $12 eller mer, og da får man ytterligere 6 spill i Star Wars-sjangeren, holdt jeg på å si. Alt fra Knights of the Old Republic til Force Unleashed 2. Altså 9 forskjellige spill å hente til litt under 100-lappen. Det er absolutt verdt det, tror jeg. Hvis det er noen der ute som er interessert i Star Wars. Ja, altså... Veldig godt tilbud. Veldig godt tilbud. Jeg lurer på om ikke det eneste jeg kunne tenke meg der er... jo, det er faktisk den du unlocker. Den Empire at War, Goldback. Ja, riktig. Den er faktisk jævlig bra. Hvis du liker litt sånn risk-aktig spill, så er det jævlig bra. Jedi Academy er også der. Så... Få det med dere. Ja, virkelig. Det er fantastisk. For den som ikke har det da. Ja, mye er crap, men mye er også egentlig veldig ordentlig. Force Unleashed anbefaler. Så. Yes. Det har vært en litt blest rundt Dying Light-utgivelsen, som kom for ukesiden. Det var en patch som gjorde at alle mods og... Hva skal jeg si? Custom items og sånt i spillet ble ødelagt. Ifølge utvikleren så har det vært en bieffekt av at de skulle fikse PvP-systemet for å forhindre juksing. Og det er jo greit nok. Så de beklager så mye og håper at de skal gjeninnføre funksjonaliteten så fort som mulig i en kommende patch. Er det noen her som har spilt Dying Light enda? Fordi jeg har ikke fått det med meg endelig. Nei. Jeg har kjøpt det. Du har kjøpt det, men du har ikke spilt det. Ja, ok. Ja. Hva synes du da, Tim? Nei, jeg likte jo både Dead Island og... Hva er det jeg spiller etter? Riptide. Mirror's Edge. Det er liksom en blanding av de to, så riktig, det kan bli interessant. Ja, riktig. Nei, fordi jeg vet jo, vi har jo to kompiser som sitter mye med det, og de ser ut til å kose seg veldig, så... jeg håper, jeg sitter og venter litt på litt flere patcher og sånn, fordi jeg har ikke sett for meg at mottagelsen for PC-utgaven har vært liksom, yes, gå og kjøp det, så jeg venter litt grann. Forhåpentligvis så blir det et salg etter hvert. Ja, men grunnen til at de kanskje ikke er så begeistret er jo fordi mange ikke har så bra system at de kanskje kan notere det da. Kanskje. Det kan nok være noe i det, altså. Det kan nok være. Men det er ikke så massivt, og det handler ikke så mye om systemet som kildekoden, egentlig. Dårlig kode på en PC. De har hatt problemer med enkelte ting på PC-porten, helt klart, i form av optimalisering og sånne ting. Så, ja. Jeg avventer litt grann før jeg kjøper tre. Ja, altså, samme gjelder meg også. Det kommer sikkert snart på noe tilbud. Jep. Skal vi se. I og med at Simen ikke er her i dag, så får vi ikke med oss noen industrinyheter i dag. Det har vært et par ting, som at Sony Online Entertainment blant annet har blitt kjøpt opp og så videre. Så det har skjedd litt, men jeg tenker vi bare utsetter det til neste uke, og så tar vi det da. Men Thor, ja. Tror jeg er på tide med noe greier, jeg. Ja, jeg holder. Hva er på tide med noe? Hva er det på tide med nå? Ja, jeg vet det. Ja, men da er det på tide med litt e-sport. Yes. For da er vi endelig glad. Eit det er mer.
Du skal prate om enda mer hate. Bry meg om! Jeg hører bare... Dessverre så hører jeg bare sport, jeg. Ja, jeg kan kjapt gå gjennom faktisk de tingene jeg har lyst til å bare nevne for deg. Ja, men kjør på det. StarCraft går ikke over Star Wars. Fuck day. Så det som kan være litt interessant er at forrige uke, eller forrige helg da, var det ligastart på Gamer TV, eller skal vi si Gamer.no sin liga. Og det var sikkert veldig, veldig ordentlig for mange som fikk følge med på det. Gjorde Sverige til jeg var noe redusert hele helgen. Så, men det var nok en kjempestart for mange, og ikke minst for dem som ser frem til Dota 2, for der er det vel... Fikk det helt med meg om den begynte akkurat da, den også. Det kan gå til henne. Det har jo også jeg heller ikke fått med meg, dessverre. Jeg skal, men jeg vet at kamper, uansett, det går kontinuerlig nå, så det blir ganske så spennende nå til helgen, for da blir en del første divisjonskamper på, både CS, LoL og så videre, StarCraft og sikkert. Ja. StarCraft kan jo for så vidt nevne at Targa er det man heter, og Skute er jo to fremdragende norske spillere der, yep. Så jeg har hørt å følge litt med på de gode karer der, altså. Ja, jeg skal prøve å holde litt øye med Gamer, passe på at vi poster litt nyheter derfra en gang iblant, bare sånn for å liksom holde folk oppdatert på hva som skjer, da. Yes. Annen del så er det faktisk spillebytte i LGB. Vi har Rensa som forlater, og Paul stepper inn, det vil si Paul stepper inn. Det er vel litt sånn som det er i alle sånne type klaner, at de velger å bytte noen spillere for å gå mot et, skal vi si, mål som blir da å vinne. Spillerskiftet skjer relativt ofte, ja. Ikke sant. Gruppespillet fortsetter så klart i Starladder sesong 12 på CSGO-siden, så der har vi jo et fantastisk sluttspill som har foregått i de første gruppene nå. Ja. Og da har vi jo som jeg hadde min fantastiske liste over her, at mine fine lag går jo så klart videre. Det er jo nytt da! Verdens beste CS-lag ever! Altså, du har VP, du har HR, du har alle topplagene faktisk, bortsett fra Fnatic. Det var egentlig det som var det mer overraskende at de gikk videre der i gruppespillet. Men du har alle de fine, flotte, fantastiske CSGO-lagene som går videre, og det setter vi pris på. Yes. I Dota 2 så kan jeg også nevne det at qualifieren for Dota 2 The Pit sesong 3 er over, og der var det Vega som faktisk slo NiP. Det var litt overraskende for mange, tror jeg. Men Vega var et veldig spennende russisk lag. M5 International, det russiske laget, havnet da på en tredjeplass, og det er jo bare, who cares? Ja. StarCraft 2 er ikke en skit å si om, for der er det bare one-on-one. Det er jo sånn, det har vel egentlig ikke skjedd så mye en uke her, kanskje i norsk liga? Nei, jo, ja, det var bare sånn enkelt, kanskje mitt har vært så særlig interessant, så. League of Legends, der har det skjedd mye rart. Blant annet den DDoS-angrepet som skjedde mellom en liten kamp der. Men det som kanskje er litt mer... Ja, du hadde fått ned, du var flink. Det som faktisk er kanskje mer interessant er vel den der liga eller tournament som ble satt i gang nede i Filippinene, var det vel? Ja. Garena, eller noe sånt. Yes. Det er all-female LOL-turnering. Ja. Han hadde laget noen litt spesielle regler for LGBT-folk da. Ja. Altså lesbians, gay, biseksuelle, transseksuelle og så. Ja, ja. Med altså, hvor mange sære greier. Veldig sære greier. Det viser seg at etter det jeg har lest om det da, så ble det veldig mye blest rundt det, fordi reglene spesifikt da gikk inn for å begrense antall LGBT-personer på ett lag. Det vil si at laget fikk bare lov til å ha med en LGBT-person, altså en, for eksempel en trans-kvinne. For eksempel, bare sånn for å, ja, altså hele poenget med turneringen er jo at det er en kvinneturnering, og i Filippinene så har de jo det vi fint kan kalle ladyboys, på godt norsk, holdt jeg på å si. Dette er altså biologiske menn
som verken identifiserer seg som menn eller kvinner, men som da sier at det er et slags tredje kjønn da, på en måte. Og det var, disse personene som da reglene egentlig var ment for. Altså poenget med å ha en kvinnelig turnering er jo å ha kvinner i turneringa, ikke sant? Så det var derfor de la på det her da. Men de har siden gått ut og sagt det at de har dratt det tilbake, og sier nå det at alle som identifiserer seg som kvinner da, de skal få lov til å være med. Så sånn er det. Det vil jeg si at du må egentlig passe deg ganske bra når du sitter i barer og skal prate med noen kvinnefolk, nei, det. Ja, jeg vil ikke det. Og de har i buksa, nei. Og det er forholdsvis ofte, for å si det sånn. Men altså det er jo bare kjempebra, for det betyr jo at laget mitt kan melde seg på nede der nå. Det er Best Friends Forever. Det er meg, så er det Jan, og så er det 4Jane, og så er det Majus. Ja. Da vinner vi, Thor. Vi vinner fordi vi er best. Nei, jeg vet ikke det. Men. Jeg tror det at damer som spiller League of Legends regelmessig klarer å knuse meg ganske godt. Og jeg har ikke noe problem med å tro i det hele tatt, faktisk. Så dårlig som jeg er i det spillet. Nei, vi jukser, så vi vinner. Ja. Vi jukser, ja. Mm. Ja. Men da er det Marius sin tur, faktisk. Fordi nå skal Marius ha litt hardware, da. Ja. Det har skjedd noe der, også. Det gjør som egentlig det. Jeg får høre nå. Ja, altså, den første nyheten har jeg jo tydeligvis fått av Nyland, da. Den synes jeg var så fin at den måtte jeg nesten ta med. Ja, den er fin, den. Razer Blade. Razer lager jo egne dedikerte gaming-laptopper. Ja. Jeg drar å lese litt på den der nå. Det er jævlig fet oppløsning på den, 3200x1800. Ja, det er ganske heftig. Men på en 14-tommer skjerm, hva er det du skal ha for noe med det? Det hører jeg på. Pixeltetthet, Marius. Jo, sant nok, men altså... Det er samme konseptet som på nettbrett, på en måte. Det er det Apple så fint kaller Retina-display. det er full HD, hold kjeft. Det er ikke noe med annen sak. Uansett, jeg synes den er vær dyr, for det, han har jo ganske bra speks, han har det. Ja. Han har 16 gig RAM, i7, fjerde generasjon, Cold Core. Men så har han kun et 970 GTX. Why? Hvorfor har han ikke 980 ja, si det. GTX M? For prislappen er jo ja, rundt 17-20 000 kroner. Ja, ja. Så det, for den prisen så forventer jeg nesten top of the line mobile innbyggd skjermkort. Ja, ja. Nå vet ikke jeg hva slags ytelsesforskjell vi snakker om fra 970 til 980. Er den veldig stor da? Nei, altså jeg er usikker. Jeg har ikke fått lese alt for mye på den nå, men nei. Når det er like top of the line så skal det være top of the line om en igjen da, men nei, jeg skjønner. Det var så mye krøll med, eller var det noe annet? Nei, det var 970 som vi pratet om sist da, med dette med problemet med V-rammen og sånne ting. Ja, så, det er jo kan hende det problemet da har gått over men, til den modellen vi snakker om her da. Ja, for så, også på at det der er jo ikke desktop-modellen, dette er jo ja. Mobile-modellen. Mm. Og da kan det hende at de ikke har det problemet i det hele tatt, og det er 3 GB kort. Ja, ja. This is smart. Yes. Men, altså, det er jo et fryktelig kul, bra laptop, men jeg ville nok ikke brukt penger på denne der. Rett og slett for at jeg personlig har ikke bruk for den oppløsningen som er på denne skjermen der. Det er veldig høyt. Ja. Det er drithøyt. Det er veldig høyt, og så klarer du ikke å dra alle spillene med det skjermkortet på maks uansett. Ikke sant? Det er ikke med den oppløsningen. Mhm. En 1440p-skjerm hadde gitt mer mening. Ja, det er jeg helt enig i. Ja. Men, altså, det er kult, men jeg skjønner ikke helt offer. Nei. Da kan du lyst til å kjøpe den billigere modellen. Ja. Som koster $2000, som har 1080p. Ja. Rett og slett. Ja, men så skal enig, du først gi med PC Master Race, så må du ha en stasjonær. Ja, selvfølgelig, men altså... Nå har jeg fôret en nyhet her, som jeg synes var en ganske innsang, så hold kjeften din. Ja, jeg går glatt videre med mine perfekte overganger her. Mm-hmm. XP har Vuxi. Hei.
av det, alle ting, så har jeg... Dette synes jeg er så rart, altså. Ja, det synes jeg jo. Han vokser med 5% siden november i fjor til januar i år. Det fortsatt ja. Folk som kjøper XP. Ja. Det jo ikke rart det, de har endelig fått internet på trevatten. Ja, det var nok. Det noe med dette der, vet du. Altså, det folk sier da, vet du, at de har mye gamle systemer med gammel innmat, og da må de ha et operativsystem som faktisk støtter dette fanskapet. Ja, ja. Og ja, kanskje gamle programmer da, som ikke kjører på noe annet enn XP da. Og mange sverger jo til XP i dag, men med den innmaten vi har med hovedkort og skjermkort og like ting i dag, så får du ikke utnytte alt som sitter i maskinen. Ikke sant? Jeg synes jeg er bra. Det er, jeg har ikke noe vondt å si om XP, men det er gammelt. Og det er utdatert. Det er såpass gammelt at det begynner å gå ut over sikkerheten til folk, og det begynner å gå ut over ytelse og sånne ting, og spesielt ytelse vil jeg tro, spesielt hvis du gamer en del da. Ja, ja, det er ikke sant. Du det er du vesentlig bedre med Windows 7 eller Windows 8. Han mister en god del opplevelse til det. Jeg kan i hvert fall, stille at jeg hukser første gang jeg så XP. Mm. Da var han Yrjan åt meg, la han. Ja. Da drev jeg bygde min første PC. Så da kan man godt si at det er noen år siden. Ja, det er lenge siden. Ja, det er noen år siden da nå. Ja. Så, ja. Jeg satt og satt opp en PC på NT4.0, ja. Yes, sir. Windows 3. Oh, ja, det endte 3. Oh. Ja, da. Jeg har, jeg har hatt Windows siden Windows 3.1, ja, så det, jeg vet. Jeg hadde originaldiskettene til Windows 3.1, og sånn 20-30 stykker av dem. Det var helt forferdelig å installere. Det tok så lang tid. Ja, jeg, drev, jeg fant at disketter til Windows 98. God, hvor mange det var. Ja. Da, jobber jeg på PR, og da skal jeg installere Windows, og Windows 98 med disketter. Ja. Oh, fy flate. Ja. Siste disketten feil. Vi får håpe da at Windows 10, som blir gratis, og som blir bare lagt inn på systemet som en Windows update. Altså, det skal komme helt av seg selv, og bare legges inn helt automatisk, for de som vil ha det da, selvfølgelig. Men det blir jo ganske spennende å se hvordan de takler den overgangen når det gjøres på en automatisk måte, sånn som, sånn som de har planlagt. Men, by the way, jeg har testet Windows 10 nå. Ja. Jeg kjørte ned betaen, og så fant jeg en random PC som ble stappet i en disk, og da fungerte den, tydeligvis. Ja. Og så smelte jeg inn Windows 10-betaen, og jeg synes det var egentlig ganske overleit, ja. I hvert fall nå etter jeg har brukt Windows 8 en god del, så man har gjort en del på den startmenyen og slike ting, så jeg synes det er egentlig ganske interessant. Ja. Bare håper jeg klarer å kjøre spill. Ja, sånn, ja det var det da. Det her er det eneste vi bryr oss om. Ja, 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 så gir jeg dritt i alt annet. Sånn, men til syvende og sist. Ja. De som, altså disse folk har bort på Trevatten da, som endelig har fått nett og PC og liksom henger med XP-en sin. Var det slik at hvis de for eksempel eide Windows 7, fikk de da gratis oppgradering til Windows 10? Mm. Ja. Mm. Windows 7 og Windows 8 får gratis. Så da får jeg gratis Windows 10 da, til laptopen min. Yes, sir. Billig oppgradering da. Ja, ganske billig. Apropos Windows, Windows 10, og nå, hør på den transitionen der. Yeah! Så har vi, ja, så har vi Raspberry Pi 2. Ja. For den som ikke vet hva Raspberry Pi er for noe, så er det en like super mini PC. Men like, så stor han. Han er nesten på størrelse med et kreditkort. Ja, ja, basically. Og den klarer nå å kjøre Windows 10, den Raspberry Pi 2, for den eneren var bygd på Linux-kjerne. Ja. Men nå har de samarbeidet godt med Microsoft, og de vil kjøre Windows på den. De påstår, de påstår at selve enheten da er totalt 6 ganger så rask som den forrige. Mm. Og det er en betydelig økning da. Det er jo ikke veldig lenge siden Raspberry Pi kom ut. Nei, så dette er det er jo et par år siden, men
Det er helt sykt egentlig at det har blitt, altså nå kjører de altså en 900 MHz 4-kjerners prosessor på den bitte lille greia der. Og det er helt sykt. Det er, og det, det er fire USB USB-innganger, det er lydutgang, det er HDMI ut. Dette er liksom, dette er en sånn bitte liten sak som du kan bruke til å se på full HD video på TV-en din liksom, den bitte lille greia. Ja, dette er helt fantastiske saker. Hvis det er, ikke utenfor å gi karen deres en nerdbone, jeg bare gi en Raspberry Pi 2. Ja, Raspberry Pi 2 i julegave, det, det er glatt tatt imot. Etter minst så er den billig. Det er rundt 270 kroner. Ja. Og det er helt fantastisk. Helt fantastisk. Og så er det, men de bruker, på grunn av at de kjøper den, jeg kjøper. Bleh. Kjører den AMD Cortex A7 CPU-en. Ja. Da, det vil jeg si at den er innebygd med både CPU og GPU, så de slipper den vegen rundt med å kjøre ekstra skjermutgang. Ja. Så kjører de sammen med den. Tenk på hvor mange kule jakker vi kan begynne å lage oss nå fremover, Marius. Vi kan lage oss en Iron Man-jakker, liksom. Så lys ut av hånda. Det er ikke lenge før det blir noe sånt, da. Jævlig bra sjekketriks da, når du er ute på byen. Jeg har lyst til å se på lommet, tata min. Nei, ja, men det er i hvert fall dette der. Jeg tror jeg kan være jævlig interessant. Jeg elsker like små duppedertir. Ja, det er veldig kult. Det er veldig mange forskjellige prosjekter jeg har lest om som bruker den originale Raspberry Pi. Blant annet mange som bruker den som en sånn liten emulatorboks. Putter den inn i gamle konsoler og sånne ting og kjører emulator og sånt. Så det er ganske stille. Tim, du har også noe du skal fortelle oss om i dag. Ja, jeg har egentlig bare tatt det første jeg kunne tenke på, og den beste nyheten jeg hadde funnet i. Ja. Jeg vet ikke helt om det er noe interessant for dere. Det er noe sånn, men vi får kjøre på uansett. Til et spill som kalles Terraria. Ja, vi vet jo hva det er da. Tor Idar vet hva det er. Ja, men det er at... Vet du, sånn der first person shooter da? Jo. For andre verdenskrig. Ja, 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 stemmer det. Zombie killer. Ja, ja. Ja, det er jævlig artig å spille, for å si det mildt, egentlig. Hatt mange, mange gode timer med prøven, blant annet, på det. Det skal tils. Ja. Og, jo, så endte med at jeg kjører sånn corruption over hele brettet, så han prøver meg litt en smule oppgitt av meg. Men, ja, altså, hva skal jeg si, da? Det er bare quote som det rett og slett står der. Dig, fight, explore, build. Nothing is important in this action-packed adventure game! Hva er det som er hovedbulken til patchen, er det, hva er det som skjer i patchen på en måte? Er det nytt innhold, eller hva? Ja, det er jo det. Jeg legger til nye våpen, flere karakterer. Du, Torider, har vel sikkert peiling på hva Solar Eclipse er? Jeg tror han kanskje forsvant litt, så du får spørre inn i hvert fall tilbake. Der var han. Hæ? Der er han. Er det Torider? Ja, hva for noe? Solar Eclipse. Hva? Solar Eclipse? Dette der, og du har sikkert peiling på hva det er. Hva det er? Ja. Jeg vet ikke hva Solar Eclipse er, jeg. Jeg tror ikke det. Solar... Ja, er det hele? Og så er det... That's it? Ja. Is that it? Nei, det er det ikke. Laser machine. Men det står liksom ikke så mye skriftlig her, det er mest bare videoer, så jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare videoer. Nei, jeg skjønner det. Nei, men det er greit. Er det nye fiender og sånn nå, eller? Det viser som vi virker sånn, det er en ny boss som heter Miomir. Ok, ja. Det ble skrevet som pusekatt. Ja, sånn. Jeg vet ikke helt hva det går ut på enda, men når det kommer ut så finner jeg nok ut av det. Ja, altså det er jo bare en event, med som poenget er jo bare at det, ja, event, og så skal du liksom fight off alt drit som kommer mot deg, alt fra zombier til Frankenstein-figur og vampyr og så, plutselig kommer for eksempel The Reaper flyvende inn og, ha, I'm gonna fuck you up in the asshole! Og
ja, liksom tilbake til sånne klipsgreier som vi prater om nå. Mm. Det er jo liksom nye karakterer og ting der, da. Ja, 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 men det da. Så det er enda sånn, mer farlig enn det var før. Ja. Og så er det vel, jo. Og da får du vel også en sjanse til å få Broken Hero Sword, da, gjør du vel ikke? Da kan jo, du klare, men den har fått en sjanse. Ja, det er sånn, det er litt sånn, da får du sånn sjanse til å droppe et fantastisk lite gjenstand som gjør at du kan lage et enda kulere gjenstand, og da, ikke sant, det blir enda råere i spillet, ikke sant? Så det blir sånn en slags gevinstgreie der som gjør at du bare sitter timer etter timer. Det blir som med Diablo og sånn, det. Man spiller det jo bare for å få bedre loot. Det er ja, hele poenget med spillet. Ja, og så er jo grafikken såpass grei da, slik at de brukere våre borti på trevatten med expansion, de kan jo sitte og spille der ganske glatt. Så... Ja, kom da, kompig katt. Ja. Katten vil ha vært med på moro. Ja, får du se. Jeg ser at det har vært usedvanlig lite spørsmål fra chatten i dag i forhold til forrige gang. Ja. Det, men, det var liksom egentlig ikke noe verdt å ta av her, se. Jo da. Ja, ja. Sånn er det. Man kan ikke vinne alltid. Jo da, vi det, fikk jo vite svaret på det spørsmålet uansett, så da er det jo veldig greit. Det er fullt av penger. Ja, men det er to gode spørsmål her i dag. Det er sparebanken. Ja, ok. Det er piggy banken hans. Mm. Yes. Ja, og så var det et spørsmål til som var litt viktig. Sånn, hvor får man kjøpt en Raspberry Pi 2? Ja, det vet jeg ikke. Komplett. Sikkert. Komplett, og da når jeg er inne der og ser noe, jeg har postet linken. Ja, okay. Ja, og ikke se på det Roger driver med, for det er bare sånne lurer inn på sånne tull. Ja, Roger bare fischer, så drit igjen. Ja. Det kom spørsmål fra Veronica nå, lurer på hvordan Tor Idar har kjøpt Guardian sine. De har kjøpt på Jernia i Dokka, han var på tilbud, så... Og det er faktisk... Det er ikke køddengang, og så det sier, er delicious. De er bare... Veldig, det er sånn lett, det er sånn når du tar på dem, så det føles jo som du går gjennom et sånn lett slør av delight. Herregud. Ja, det er ikke tullen, god. Det er sant. Hva er det, Madica? Det må ikke til å være så... Skal du bli interior decorator, Thor? Yeah. Ja. Ja, ja. Også, nei, vi... Vi går videre med ukas YouTube-videoer, tror jeg. Vi har et litt spesielt adventure game, som Tor Idar la merke til. Yep. Et spill som heter White Knight. Ja, legg merke til, det står Natur 17+. Ja, dette er ikke for småunger, holdt jeg på å si. Så det spillet her er faktisk, det er for mye for deg, Tim. Jeg skal akkurat til å si det. And without sleep, like this one night, back in 1938. This was just another intoxicated day drawing to an end. If only I knew. Did I hit her? Was she dead? Just an accident. It happens. Getting somewhere safe. Jeg liker den grafiske stilen de har klart å oppnå. Kombinert med musikken så er det bare helt herlig. Det er skikkelig creepy. Veldig koselig. Arthur. Nope. Her har vi video nummer to. Dette er et nytt Ubisoft PC-spill, faktisk. Klar vel å fuck opp porten med deg. Grow home. Det var jo en massive boner.
Det virker som det en sånn slags friform plattformer typ greie. Det vanskelig å se hva kjernen i gameplay egentlig skal være ut av den traileren her. Jeg ser ni skal vokse seg hjemme da, vet du. Ja. Han har jo tydeligvis etter jævlig mye sopp han som har laget her, da. Obviselig. Ja, det jeg er gammel nok til å spille dette, tror jeg. Ja, det tror jeg kanskje du er. Jeg ser faktisk ganske ordentlig ut, da. Ja, altså, det er visst noe greier med at du styrer hver enkelt hånd uavhengig av hverandre og greier for å klatre og litt sånn spesielt. Som sagt, jeg er usikker på nøyaktig hva som er hensikten, men det ser jo interessant ut. Spillet er for så vidt lansert, så det går jo an å titte på det, prøve det, hvis man er interessert i det. Men jeg fikk aldri sagt hva jeg spilte for noe. Nei, vi kom ikke så langt. Du kan si det nå hvis du vil. Ja, det kommer. Hva har du spilt deg? Payday. Ja, du må forklare hva det er for noe for spill. Hva går det på? Cops and Robbers. Ja. Ah, ok. Ja, ja. Så da er du politi da, eller? Det er akkurat som Battlefield Hardline. Ja! Så du går som en urban hipster da, sånn, flyger rundt og ja. Kaster epler og har på bilen. Og... ja, og så har jeg faktisk, unnskyld, men jeg har kjøpt et Early Access-spill. Slutt å klage. Hva da? Det koster 50 kroner, så da tenkte jeg, ok, det er tilfallig, da er det billig nok. Ja. Jeg kjøpte meg Besiege. Hva er det? Det har jeg ikke hørt om, faktisk. Skal vi se. Start Steam. Det er rett og slett et free... hva skal jeg si? Du bygger en katapult ut av alle deler. Du bygger den akkurat som du selv vil. Og du vil... Det er... Faen! Det var ikke så lett å forklare det. Men det er i hvert fall en katapult-simulator. Mm, okay. Det er det nærmeste jeg kommer til den beste beskrivelsen. Jeg skjønner. Og det er like, noen oppdrag som er like, kill all the sheep, så jeg var like, what? Og du skjønte ingenting, men basically så er det en katapult-simulator som er i Early Access nå. Og det er den beste Early Access-en jeg noensinne har spilt, med tanke på lite bugs og slike type ting. Ok. Ja, ja altså. Men du tenkte det var jævlig interessant. Jeg avfaller at alle sjekker det ut i hvert fall. Er det mest som slik at du ser for eksempel, ok, der kommer en her på 20 soldater. Her har du de og de tingene du kan bygge en awesome katapult av, som du skal ta de 20 soldater med. Er det liksom aller slik, eller? Ja. Ok. Det er faktisk nesten nøyaktig, ikke? Jeg kan poste... veldig gøy. Denne, på sånn der, ja, det er, du kan ikke se på det, for dette er litt, det er veldig vanskelig å gjøre, det er veldig intuitivt UI og alt mulig, like. Aha, akkurat. Og det er veldig clean, når jeg starter opp da, plutselig så går den i 4K, masse sånn, i oppløsning. Ja, har du 4K så, da? Nei, Nvidia like overdrive-funksjon. DSR, ja, ja. Dynamic Scaling Resolution, takk. Eller hva faen det betyr. Yes! Ja. Så når folk begynte å spille den nå i Steam, så poppet det opp nede i hjørnet mitt, altså vidt hva jeg så det, så... Det var da jeg skjønte at det her er det feil. Right? Ja, men det høres jo litt artig ut da, så det skal jeg absolutt sjekke ut senere. Meget bra physics engine, alt mulig, ikke? Så noen ganger skal du bare komme deg til et punkt og unngå miner og kjøre hit og dit og... Det er masse... Du gjør som du vil. Du lager din egen moro, sier det, ikke? Ja, skjønner. Litt mer som sandbox. Spill, det kan du sitte... Ja, det kan du sitte i evigheter med. Akkurat liksom Bridge Builder. Ja, riktig. Men du, Thor, har du noe Thor skal spille, du, eller? Som du skal ha nå? Ja, altså, jeg ble jo så inspirert og anbefalt forrige uke til at, å nei, en Thor, du må virkelig prøve sånne dating-sim-spill.
Så, ja, jeg var jo så dum igjen da, vet du, at jeg kjøpte hva en faen dette spillet heter som ikke finner på lista mi. Så der skal jeg faktisk spille i helgen. Jeg skal date Sims. skal date Sims. Ja, jeg skal date skjubbiblabla. Nei, men altså, jeg skal ha et sånn awesome dating sim-spill, som er, det er litt sånn naughty da. Jeg skal liksom spille diverse greier, og så skal jeg, ja, det var han der Cox som nevnte på at det var litt sånn kanskje skummelt å vise folk. Ja, stemmer, så, stemmer. Så jeg får vel egentlig bare dandere liksom et sånn mentalt bilde for deg, da. Se for deg ikke, Yrjan som er på stranda i Tyrkia, gjerne side for eksempel. Og så spiller jeg sjakk. Ja, da har du det mentale bildet du trenger. Ja. Ja, men det er ganske morsomt. Det er fryktelig morsomt. Det er så sikkert noe sånn bouncy-bouncy-terry-greier, og så er det liksom helt sikkert pusleløsning du skal gjennom, la oss si, sånn tre like spill, og så, hei, du vant! Og det er så kult med sant, vet du. Vi må informere om kommende events som er på vei nå. Blant annet alle de landene vi nevnte forrige gang. Det er den første som dukker opp, det er jo Hadeland fra 13. til 15. februar i Lunderhallen. Det er et av de største landene i fylket, så det er det absolutt verdt å få med seg. Ellers så er det landingparty på Dokka den 20. til 22. februar i kantina på Dokka videregående skole. Du skal dit, Tim. Du skal dit, Tim. Nei, det er gøy. Ja, du står på going. Om du bestemmer deg. Det er ikke at du bestemmer seg. Vi vet jo at du skal. Det er ikke lov å stå på going, vet du, og så være maybe. Det er ikke lov. Da blir folk som meg veldig leise. Ellers er det da Downlink i Gausdal fra 24. til 26. februar. Også ganske ferske karer, så jeg tror det blir veldig bra. Og så er det selvfølgelig Huseland her på Gjøvik, som jeg skal på, fra 6. til 8. mars. Det skal jeg alltid prøve å få med meg så sant jeg har mulighet, siden det er såpass nærme. Og ja, det er god stemning der hver eneste gang, så dit skal i hvert fall jeg. Ellers så er det verdt å nevne at på Gjøvik bibliotek så skal det åpnes en egen liten seksjon av biblioteket for hva skal vi kalle det, ungdomskultur, popkultur, spill, brettspill, anime, eller unnskyld, manga, og sånne ting. Det kalles for Popkult Gjøvik. Og de skal ha et åpnings, skal vi si, en åpningsfeiring nå den helgen som er. Da skal de blant annet ta cosplay workshop på biblioteket. Om fra klokka 12, tror jeg det er, på lørdag. Og senere på kvelden så skal de ha Avengers Marathon på Gjøvik Kino, hvor de skal vise, skal vi se, det var Iron Man, Thor, Captain America, Iron Man 2 og The Avengers og The Incredible Hulk. Så skal jeg vise alle de filmene på rappen i kronologisk rekkefølge. Så det er ganske kult da. Da holder den på fra klokka 6 om ettermiddagen til klokka 8 dagen etter, så det foregår hele natta. Men du sa at de skulle ha cosplay workshop? Ja, stemmer. Hva? Okay. Hva? Det er jo egentlig noe vi skulle høre på da, med vår Gordon Freeman cosplay da. Ja, jeg kunne lett vært Gordon Freeman, vet du. Nei. Jo da. Jeg kunne lett vært Gordon Freeman. Du og jeg. Du er Mr. Breaking Bad, du. Ja, det kunne kanskje vært det også, faktisk. Vi kunne gått rundt og ikke sagt noen ting hele tiden. Ja. Bare sånn, helt stille. Fritt på deg, Spider-Man. Hvem er du, da?
Hvis du skal være Walter White, Rian, så trenger du egentlig ikke noe kostyme heller. Nei, ikke veldig. Gjør ikke det. Jeg må fikse litt på skjegget da, det må jeg, men ellers bra. Neide. På søndag så skal vi også ha en gaming event. Hva er det du lurer på, Marius? Hva vet du? Kostyme mi, jeg må jo bare Jabba the Hutt. Det hadde vært morsomt da. Ja. Det kunne vært bra. Jo, angående søndags gaming event, da hadde jeg tenkt vi skulle prøve oss igjen på CSGO. Da håper og ber jeg om at vi får enten 8 eller 10 spillere. Forhåpentligvis flere. Men ja, altså, minst 8 hadde vært ideelt, tror jeg. Hold da, CSGO. Hvorfor har du fått av det? Ja, jeg synes da det. Jeg tror da det. Altså, CSGO er jo kanskje en av de mest populære spillene for tida, så... Ja, altså, bare den beste sitter jo med... Nei, men det... Åh, altså! Jeg tror vi skal få... Jeg har ikke spilt noen år, men jeg kan se om jeg kan bli med. Det synes jeg du skal. Det vil du. Og så kan team være med. Da er jeg ringt. Nei, ja. Jeg kan så gå vi. Nei da, men eventen kommer sikkert opp snart, så ja, det er jo bare... Jeg skal fikse det i løpet av kvelden. Jeg skal gjøre det nå etter vi er ferdig. Yes. Så det er bare for alle våre kjære CSGO-folk å melde seg på når det kommer opp. Hvis det er noen der ute som er nye til streamen, så skal jeg fortelle dere litt om hvor dere kan finne opplanere på nettet. Nå er det selvfølgelig våre egne nettsider, opplanere.net. Det er jo det viktigste. Men ellers så har vi både en Facebook-side og en Facebook-gruppe. Begge heter Opplanere. Og ellers på nettet så finner du oss også under Opplanere på Twitter, Tumblr, Snapchat, Instagram, Hitbox, Reddit og Steam. Så bare søk etter Opplanere så vil du finne oss. Vi er stort sett overalt der hvor det er andre folk. Ikke verre enn det egentlig. Google Plus også for den saks skyld. Altså, kan jeg bare sånn, på tampen av det hele, så kan jeg bare også nevne det som jeg skulle egentlig ha nevnt på før i dag, det med Kespa, at de har pratet litt med KOC, altså den koreanske versjonen av IOC, sånn. Åja. Og fått lurt inn e-sport, både i den koreanske olympiske komiteen, skulle jeg si, leker der, slik at e-sport blir satt på lik linje med sjakk og slike annenrangs OL-spill, da kan du si. Så det er jo litt sånn artig å tenke på, så... Det er veldig sært. Jeg hadde egentlig trodd at det var mye lenger unna enn som så, at vi fortsatt liksom hadde litt igjen før vi var der, men det er jo kult å høre da, at det faktisk liksom har begynt å nå det nivået der borte. Det tror jeg vi kan takke StarCraft mye for. Ja, altså, liksom, du sitter og glaner på en OL-sending fra hvor de der, ikke sant, og så ser du, ja, og nå finalen i sjakk er over, og det ser ut som polo og cheerleading er ferdige med sitt, og nå over til CSGO-konkurrensen. Ja. Ja, det har vært noe. Men jeg fikk helt på dampen, skal jeg si, liksom jeg tror jeg driver med hele tiden. Ja. Jeg driver og redigerer ferdig en Damnation-video. Ja, så bra. Det har TCT. Ja, takk. Men jeg har ikke hatt annet å gjøre det, masse, men da tenkte jeg fuck it her om dagen, og begynte jeg på den. Den er snart ferdig redigert. Jeg skal ikke si noen kommer ut for det. Jeg klarer ikke å holde det helt. Jeg sier at den snart kommer ut, og da skal jeg se hvor frustrerende og morsomt det spillet egentlig er. Ok. Ja, det gleder jeg meg til. Det er så sagt. Ja. Damnation, ja. Damnation. It is so terrible, it is good. Nice. Ja, nå er det liv borte her i hvert fall. Så vi tar det derfra. Yes, vi snakkes neste uke alle sammen.
Ha det bra, streamen. Vi ses neste uke. Da får vi forhåpentligvis Simon med oss igjen. Ha det bra. Ja, ha det bra. Vi prøver.